ber representantene innta sine plasser igjen. Det naturlig nå å gi gruppeledere, hvis det behov, ordet for eventuelt å justere eller uttale noe om det som har skjedd i møter. Det noen som ønsker ordet etter gruppemøtene? Ja. Mortmann Mo først. Vær så god. Nå det mange sider, så nå må vi få litt tid for å finne riktig side. Ja. Ordfører, da på vegne av Rødt, SV, Miljøpartiet De Grønne og Venstre så langt fellen rekker, og Arbeiderpartiet, så går jeg da gjennom de feilene som vi har funnet, og så det noen dubleringer som vi har oppdaget. Så hvis vi da går til Arbeiderpartiets forslag, det ark nummer 5 forfra, så det en feil i første linje under generelt. Der skal tallene være 0,4, 0,4 og 0,7, 0,7. Det stemmer. Så går vi til fempartiarket. Det to ark bak. Arbeiderpartiet, Venstre, Miljøpartiet, De Grønne, SV og Rødt. Der det en feil under hovedutvalg barn og unge. Der skal tallrekken være under punkt 2, 0,7, 1,5, 1,5 og 1,5. Og så, ja. Og så trekker vi forslag nummer 5. Ingen kutt i utdanning av pedagoger. Og så går vi til firepartiarket. Det litt lenger bak. Firepartiarket med Arbeiderpartiet, Miljøpartiet De Grønne, SV og Rødt. Der stryker vi under hovedutvalg barn og unge, punkt 6, voksenopplæringen. Den en dublering av punkt 2, og punkt 9, avlastningstjenester og støttekontakt. De to, altså 6 og 9, stryker vi. 9 en dublering av 4. Og så stryker vi punkt nummer 13, fordi den en dublering av noe foran. Og det tror jeg var det. Ja. Min suffli her ryster ikke på hodet, så da går jeg ut ifra at det greit. Takk. Det andre som ønsker ordet? Se hva det Takk, ordfører. SV ble litt ivrige med utdeling av midler, så vi hadde, det var også et par steder hvor vi delte ut midlene flere ganger, og syntes jo egentlig det var ganske greit, men da regner vi ikke med å få forslag for mer enn en av dem, så vi vil trekke to forslag under barn og unge fra SV, altså kun SVs rene forslag, og det da forslag 8 og 9 under barn og unge. Det akutthjelpen som vi da har fått på innstillingen, som vi ikke trenger å foreslå ekstra. Og det en reversering av effektivisering av brukerbetaling som står på et fellesforslag. Takk. Takk for det. Da har vi tre saker igjen. Vi har tilleggsinnstillingen, vi har handlingsprogrammet og vi har IKS-ene. Og nå så løfter vi både tilleggsinnstillingen og selve handlingsprogrammet opp samtidig. Sak 105 og 106. Og så har vi også en habilitet som vi skal huske på fra SVs side når det gjelder Haug skole. Lille Olsen.
Ja, takk, ordfører. Det var til tilleggsinnstillingen, så tok jeg opp I formannskapet at det ikke fremgår av saksutredningen at Solbergbakken, som det snakk om å kjøpe, et kulturminne. Og da fikk jeg opplyst at eiendom ikke visste om at dette var et kulturminne. Men så har jeg gått inn I kommunedelplan for kulturminner som Bærum har. Og der det jo definert hva kulturminne Med kulturminne menes alle spor etter menneskelig virksomhet I vårt fysiske miljø, herunder lokaliteter det knytter seg historiske hendelser, tro eller tradisjon til. Og så Solbergbakken listet opp som ett av disse kulturminnene I listen bakerst. Bare så vi klar over det, og at når man skal gjøre noe på denne eiendommen, at man tar hensyn til det kulturminnet. Jeg synes det bør komme fram I selve saken. Jeg fant forresten en pokal fra 1903 hos min mor. Tredje premie I Norgesmesterskap I hopp. Så det kulturminne. Skulle jeg ta IKS-forslaget samtidig? Nei. Takk for det. Ingen som ønsker nå å justere noe I punktene våre? Nei. Fint. Da går vi til votering. Og da det slik at vi begynner nå bakerst I dette heftet med forslagene fra Rødt. Og da tok jeg en titt med det samme nå om det var noe særskilt for Haug skole der. Jeg kan ikke finne det, for det antagelig da fremmet I et fellesforslag. Ja. Da har vi tatt høyde for habiliteten. Da det slik at jeg synes det klokt også, og her ligger salderingen til slutt. Jeg velger å komme til å gjøre det for hvert parti, og også fellesforslagene. Da vi beredt til å gå til votering. Og da gjør vi det slik at de som ønsker å støtte Rødt noe I dette, de viser det ved å stemme, men her har det vært knadd så mye og samarbeidet. Så jeg vil ikke tro at det partier nå som har behov for at vi går gjennom punkt for punkt. Jo, det det likevel. Ja, men da får vi gjøre det. Da begynner vi med generelt, og det første et tekstforslag, boligbygging. Det andre enn Rødt som støtter det? Nei. Jo, SVs to stemmer. Da får jeg hjelp til å telle. Tre totalt. Punkt 2 og 3, kan vi ta de under ett? Ja. Vi tar punkt 2 og 3 fra Rødt under ett. Det andre som støtter punkt 2 og 3? 3. Så går vi over til bistand og omsorg. Her det punktene 1, 2 og 3 som tekstforslag. Kan vi ta de samlet? Da begynner vi punkt 1. De som støtter punkt 1 viser det ved å stemme. Arbeiderpartiet og Rødt. Og SV. Punkt 2. De som støtter det viser det ved å stemme. Det SV og Rødt. Punkt 3. De som støtter Rødt. Arbeiderpartiet, SV og Rødt. Vi går over til barn og unge. Punkt 1. De som støtter punkt 1 barn og unge viser det ved å stemme. SV og Rødt stemmer. Punkt 2. De som støtter punkt 2 viser det ved å stemme. Det Rødt og SV det også. Og punkt 3. Det både Arbeiderpartiet, SV og Rødt. Så tar vi opptrapping musikkultur. Punkt 4. De som støtter Rødt på dette. SV og Rødt. Og punkt 5. De som støtter Rødt. SV og Rødt. Så går vi over til MIK. Bibliotekene. 3. Julemarked. 2. 3. Og så tar vi salderingen til slutt. Punkt 1 får Rødts egen stemme, og punkt 2 får Rødts egen stemme. Og sånn skal vi nå fortsette. Nå har vi tatt også generelt den innledet vi med. Da går vi over til SV. Da skal vi huske på habiliteten her under Haug, under barn og unge. Vi begynner med generelt eiendomsskatt. De som støtter SV på dette viser det ved å stemme. For Rødt stemme 3. Subsidiært kommunestyre for sak. De som støtter det. 3. Punkt 3 merforbruk.
Deltid, deltid. De som støtter det, 4, 3, 5, 3, 6, 3. Går vi over til bistand og omsorg. Her tallene noe andre. De som støtter SV viser det var stemme. 3. Kan vi ta 2, 3 og 4, 5, 6, 7, 8 i sammenheng? Kan vi se det under ett? Arbeiderpartiet mot, det greit. Da tar vi punktene 2 til 8 opp til votering under ett. De som støtter SV viser det har fått rødt sin stemme i tillegg. Så går vi over til punktene 9, 10, 11 og 12. Kan vi ta de under ett? De som viser støtte til punktene 9 til og med 12 viser det ved å stemme. SV sine stemmer og Rødt sin stemme. 13, 14, 15, 16 og 17. De som støtter SV her viser det ved å stemme. Det med Rødt stemme. Så går vi over til barn og unge. Punkt 1, styrke voksenopplæringen. Med Rødt stemme. Så har vi habiliteten. Anne Bråten trer inn. Scheider Sjankarast går ut. De som støtter SV her viser det ved å stemme. Rødt. Da trer Anne Bråten ut. Punktene 3 til og med 7 kan vi da sannsynlig ta under 1. De som støtter SV i dette viser det ved å stemme. Rødt stemme i tillegg. Så går vi over på side, neste side. Punktene 10 og 11 under 1. SV støtter det. Det andre? Ja, rødt. Så går vi over til Mikk. Her det mange punkter. Det behov for å ta de punktvis? Det det ikke. Da tar vi punktene 1 til og med 14. Vi må få lov til å se hva vi støtter fort eller ikke. Punktene 1 til og med 14, de som støtter SVs punkter viser det ved å stemme, inkludert rødt stemme. Neste side, så det en tekstforslag først. Punkt 15, det noen som støtter det? 3. 16, 17, 18, 19 og 20 tar vi under 1. Det flere enn SV som støtter det? Ja, rødt. Salderingen her, den var eiendomsskatten, og den begynte vi vel med akkurat når det gjelder SV. Da har vi votert over Nå tror jeg må få lov til å begynne på Arbeiderpartiet. Blir det feil i forhold til subsidiære voteringer? Det klokere? Ja, skal vi gjøre det som vi egentlig alltid har gjort? Da gjør vi det i år også. Da må vi ta side for side. Da vi på Miljøpartiet De Grønne og SV. Barn og unge, punkt 1. De som støtter Miljøpartiet De Grønne og SV på dette punktet, viser det ved å stemme, har fått rødt i tillegg. Det vi noterer antall i. Så blar vi oss frem da, skal vi se. Så vi felles, og det Venstre, Miljøpartiet De Grønne, SV og Rødt. Bistand og omsorg. Det flere partier enn de som står listet opp øverst på siden som støtter dette? Nei. Barn og unge, samme spørsmål. Det flere partier enn de som står listet opp? Nei. Mikk, tre punkter under ett kan vi ta samlet. Ja, det flere partier som støtter? Nei, det det ikke. Da tar vi neste. Arbeiderpartiet, SV og Rødt. Da vi på bistand og omsorg. Punkt 1 og 2. Det andre partier som støtter partiene? Punktene 1 og 2, bistand og omsorg? Det det ikke. Da har fått partienes egne stemmer. Og så tar vi Mikk. Det andre partier? Nei. Egne partier. Så neste Venstre og Miljøpartiet De Grønne. Og det første her musikkflekken. Det andre som støtter dette punktet? Ja, det rødt, og det SV. Greit. Så blar vi videre. Miljøpartiet De Grønne og Arbeiderpartiet. Frokost.
200 000. Det andre som støtter dette forslaget? Har fått Miljøpartiet, De Grønne stemmer og Arbeiderpartiet stemmer. Så har vi bakgården også på MIK. Det andre partier som støtter det? Det det. Rødt pluss SV. Så har vi Arbeiderpartiet, Miljøpartiet, De Grønne, SV og Rødt. Kan vi ta de tre punktene under ett? Det kan vi. Første Henny Onstad. Så går vi nedover. Det andre partier enn de fire opplistede partier øverst som støtter dette? Det det ikke. Vi har fått egne partier stemmer. Så kommer vi til Arbeiderpartiet, Miljøpartiet, De Grønne, SV og Rødt. Her må vi huske på at punktene 6 og punktene 9 utgår. Men vi begynner på bistand og omsorg. Og 13, det stemmer. Vi tar de to første først. Under bistand og omsorg, det andre partier nå som ønsker å bidra og støtte det? Det det ikke. Det de partiene det fremgår av forslagsarket. Så tar vi punktene 1 til og med 5. Andre partier som ønsker å støtte? Det det ikke. Da tar vi punktene 7, 8, 10, 11 og 12. Det andre partier som støtter disse forslagene? Det det ikke. Da har de partiene stemt. Så går vi på bistand og omsorg fra Arbeiderpartiet, Venstre og Miljøpartiet, De Grønne. Det en tekstforslag. Det andre som støtter dette? Forslaget? Det det. Pluss SV stemmer på det arket. Så tar vi Arbeiderpartiet, Venstre, SV og Rødt, MIK, serviceavgiften og korps. Det andre som støtter disse forslagene? Det det ikke. De fire partiene har gitt sin tilslutning til de to. Så vi på Arbeiderpartiet, Venstre, Miljøpartiet, De Grønne, SV og Rødt. Nå handler det om energibruk. Vi under MIK. Punktene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ønsker man særskilte voteringer av disse 7 punktene? Ja. Da har vi 1 først. Det andre partier som støtter punkt 1? Rødt og Pensionistpartiet. Punkt 2. Andre partier som støtter dette punkt 2? Rødt. Punkt 3. Der står det ikke rødt i margen. Nettopp. Det de partiene som står listet opp. Punkt 4. Det andre partier som støtter det? Ja, KrF. Punkt 5. Det andre partier? Nei. Punkt 6. Partiene som listet opp. Og Høvik bibliotek. Det andre partier? Nei, det de partiene som listet opp. Bra. Så går vi på Arbeiderpartiet, Venstre, Miljøpartiet, De Grønne, SV og Rødt. De samme partiene, men nå vi på bistand og omsorg. Punkt 1 og punkt 2 under 1. Det andre partier som støtter de to forslagene? Det det ikke. Det de partiene. Så må vi huske på punkt 2. Der det gjort endringer på beløp. 0,5, 1,5, 1,5 og 1,5. Punkt 2. Reverserer kutt alternative skoler. Var det ikke det som... Punkt 7. Nei, det var riktig. Ja, det var riktig. Ja. Til dagsorden. Ja. På 1 på barn og unge skal vi få habilitet og Hanne Bråten inn. Da tar vi 1 særskilt. Det andre partier som støtter punkt 1? Det det ikke. Det de partiene som listet opp. Da kan Hanne Bråten tre ut. Og så mener jeg at det var gjort en endring på punkt 2. Ja. Det andre partier som støtter dette? Det de partiene som har gitt sin tilslutning som står listet opp. Så kan vi ta 3 og 4 under 1. Det andre partier? Nei. Punkt 5 trukket. 6 og 7 under 1. Det andre partier som slutter seg til disse forslagene? Nei. Punkt 8, 9 og 10 under 1. Det andre partier som støtter det? Nei. Da tar vi Venstres innen bistand og omsorg. Det andre partier som støtter dette tekstforslaget? Da vil jeg gjøre oppmerksom på at jeg har fått opplyst at dette gjøres i dag. Da vil jeg anbefale, hvis det noe usikkerhet, at det eventuelt kan oversendes, slik at det ikke vil stemme hverken for eller mot. Barn og unge, dette salderingen. Ja, ok, vi tar den nå da. Det noen som støtter den?
Det Venstres egen saldering har fått Venstres egne stemmer. Mikk, punktene 1, 2 tar vi først. Andre som støtter Venstre her? Ja, det Miljøpartiet De Grønnes to representanter og SV. Bibliotek, punkt 3, det andre som støtter dette tekstforslaget? Det også Miljøpartiet De Grønne. Fint. Så tar vi Arbeiderpartiet. Da tar vi det generelle først. Da vil jeg gjøre oppmerksom på at at tallene 18 og 19 endret til 0,7. Bedriftshelsetjenesten, det andre som støtter Arbeiderpartiet her? Ja, Rødt og SV. Bistand og omsorg, punkt 1, det andre som støtter det? Rødt. Nå går vi over til Mikk. Punkt 1, det andre som støtter Arbeiderpartiet? SV. Grin. Og Rødt. Så kommer det også det lagt inn et felles på Grini-museet. Punkt 2, dette opprettholdes. Hvem det andre som støtter punkt 2 her fra Arbeiderpartiet? Her det noe, var det? Flott. Ja, her stusset jeg litt nå nemlig, så jeg så på mine kolleger her. Dette her, det akkurat denne teksten alle nå går for? Den nye teksten her, da må jeg få lov å se den. Den ligger ikke foran meg. I tre punkter. Der har vi den. Bærum kommune, jeg tar ikke. Hvis alle har nå voteringsgrunnlaget klart for seg, og så undertegnende, da voterer vi. Inkludert saldering som... Kommer det frem av noen dokumenter? Det må skrives. Slik at det kommer inn under for eksempel fellespartienes innstilling. Ja. Da går vi til votering på fellesforslaget Grinemuseet i de tre nye punktene som omdelt på eget ark. Enstemmig tilslutning tar jeg det som. Punkt 3 trekkes. Ja. Ja. Da vi over på innstillingen. Slik jeg ser det. Og når det gjelder innstillingen da, så skal vi få dette forslaget fra Skauge også. Og i tillegg så har vi et forslag fra Høyre, Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet. Rådmann bes vurdere en ordning hvor store og små museer i Bærum koordineres og samkjøres. Og så har vi også et forslag fra Høyre, Fremskrittspartiet og KrF, og det angår, det vises til rådmanns notat, vurdering av svømmeanlegg basert på innspill fra Bærumsvømmerne, lagt frem som referatsak i MIK. Det understrekes at det som ønskes utredet realisering av trinn 2 i Bærum idrettspark med et enkelt svømmebasseng innenfor en nøktern ramme, og det bes om at en slik sak legges frem for politisk behandling senest innen mai 16. Ved administrasjonens videre arbeid må det fremlagte konseptet bes særskilt om at fordeler og ulemper med et anlegg som kombinerer stup og svømming vurderes. Greit. Da det disse tre vi forholder oss nå i tillegg, mener jeg, til det skriftlige som vi har i selve hovedheftet. Da går vi på innstillingen. Punkt 1. Det noen som stemmer mot denne salderingen her? Mot Arbeiderpartiet og SV stemmer. Digitalt førstevalg, det noen som stemmer mot det? Enstemmig. Så tar vi punktene i bistand og omsorg opp. Kan vi ta 1-7? Nei. Vi begynner med 1. Nå gjør vi det slik at da bare rekker man opp hånden de som stemmer imot innstillingen. Så går vi ganske fort gjennom dette. Punkt 1. Enstemmig. Punkt 2, enstemmig. Punkt 3, mot Arbeiderpartiet, Miljøpartiet De Grønne, Venstre, Rødt og SV. Punkt 4, enstemmig. Ung jobb, enstemmig. Fontenehus, enstemmig. Seniorbussen, enstemmig.
barn og unge. Sjøholmen, enstemmig. Akutthjelpen, enstemmig. Står vi barnehage, enstemmig. Kidsa koding, enstemmig. Evnerike elever, de som stemmer mot det. Det mot Arbeiderpartiet, Rødt, SV, Miljøpartiet De Grønne og Venstre. Beholde to åpne barnehager, de som imot det, enstemmig. Syv praktiske estetiske fag, enstemmig. Krafttak for psykisk helse, enstemmig. Og så går vi over til MIK. Billettetekt Nadderud, de som stemmer imot det, enstemmig. Julemarked første året, for det skal komme en evaluering først, eventuelt, enstemmig. Punkt tre, det mot samtlige mindretalspartier. Så det tilskudd korps, det noen som stemmer mot det, enstemmig. Så går vi over til neste side, punkt fem. Der står det en og to. Ja, det skal jeg gjøre. Punkt 1 først. Det noen som stemmer imot den? Mot Venstre og Pensionistpartiet stemme. Punkt 3 på siden forut. Greit. Punkt 3. Den registrert. Punkt 5.1, der var det altså, vi tar den en gang til. Det noen som stemmer imot? Ja, det var mot Venstre. Punkt 2, 5.2, det noen som stemmer imot? Enstemmig. Punkt 6, enstemmig. Punkt 7, der skal vi trekke ut tallet, så det blir 3,5 igjen. Var det 1,5 ut? 3 igjen, 2 ut. Veldig bra. Det noen som stemmer mot den salderingen der? Enstemmig. Ja, det blir... Punkt 8. Stemmer imot? Ikke det da? Da var det Arbeiderpartiet, det var... Ja, og Miljøpartiet, alle mindretalspartiene, og SV og Rødt. Punkt 9. Venstre, SV og Rødt. Punkt 10. Enstemmig. Punkt 11. Enstemmig. Punkt 12. Mot SV Rødt. Punkt 13. Alle mindretalspartiene unntatt Miljøpartiet De Grønne. Og pensjonisten, ja. Takk skal dere ha. Punkt 14. Det noen som stemmer imot? Nei. Enstemmig. Og punkt 15. Enstemmig. Og så ligger det en saldering her. Vi tar den nå. Rødt vil være med på den på generelt 1. Ja. Da tar vi salderingen til slutt fra innstillingen. Det noen som stemmer imot den? Enstemmig. Nei, mot Arbeiderpartiet? Mot, ja. Dere vil ikke være med på den der. Og Rødt og SV Arbeiderpartiet. Ja, har vi vært igjennom alle her nå? Og så tar vi opp til rådmannens andre forøvrige punkter, og da gjør jeg oppmerksom på alle punktene, også hovedmålene. Til, ja, vær så god. Vi vil gjerne ha en på generell avstemning på handlingsprogrammet, at 1A går separat fordi vi imot rammene, men vi ikke imot at vi har prosjekt. Særskilt votering på 1, ja. De som ikke kan støtte punkt 1 i rådmannens forslag.
Til og med en penn brukt opp I dag. Da tar vi punktene 2, A, B, C, D, E og F med de endringer som fremkommet på særskilt ark. Kan vi ta separat på 2A1? Ja. 2A1 opp til særskilt votering. De som ikke kan støtte dette viser det ved å stemme. Arbeiderpartiet og SV og Rødt. Kan vi ta de andre under ett? 2A2 og de resterende. Det full tilslutning til med de endringer som fremkommer. Og så må vi ta tilleggsinnstillingen også opp. Det noen som motsetter seg tilleggsinnstillingen? Det vel fire punkter. Enstemmig. Da har vi tatt tilleggsinnstillingen, endringene og grunnlagsmaterialet fra rådmannen. Da vi målt på handlingsprogrammet for de fire neste årene. Jo, tekst var helt riktig. Det var det jeg kjente på. Det var det jeg kjente på. Her har jeg referert mange ganger disse tilleggsforslagene. Museene har vi heller ikke tatt. Vi har tatt Grinemuseet, for det var felles. Men nå skal vi også ta dette fellesforslaget med små og store museer. Det noen som imot det? Enstemmig. Og så var det ett punkt til, og det var det svømmeanlegget. Det refererte jeg. Det noen som stemmer imot det? Enstemmig. Ja, da vi I mål. Da vi I mål. Og så det en sak til. Da skal vi finne saken som heter valg av styremedlemmer til VEAS og kandidater til styrene for brandvesenet og vannverket. Da må jeg få lov til å be om at de som skal foreslå representanter til disse styrene tar ordet nå. Her det gjort et godt stykke innledning I går for at vi skulle få dette dokumentet til I dag. Da det først Lille Olsen Venstre. Ordfører, som styremedlem til VEAS foreslås Bernt Stilluf Karlsen. Har dere vare også? Nei. Mortmann Mo. Ordfører til brandvesenet foreslås Marianne Riber Moen som styremedlem og Harald Sevareid som varamedlem. Til vann og avløp foreslås Odd-Willy Lørstad som styremedlem og Mai Berger Sæther som varamedlem. Det var Asker og Bærum vannverk det siste. Ja. Ja. Da gir jeg ordet til Ida Ome Pedersen. Takk, ordfører. Fra FRP på Asker og Bærum brandvesen fast medlem Erik Tørresen, vara Irina Løberg. På Asker og Bærum vannverk så fast medlem Asbjørn Jonsrud, og der har vi ikke noe vara I henhold til vedtektene. Asbjørn Jonsrud på vannverket. Ja. Da det Bjørn Røtnes. Ja, takk, ordfører. Når det gjelder Asker og Bærum brandvesen, så foreslår vi da Øyvind Rideng med Asbjørn Nilsen som varamedlem. Når det gjelder Asker og Bærum vannverk, så foreslår vi Kari Østre med Johan Rattvik som varamedlem. Når det gjelder VEA, så foreslår vi Kristin Hegstad, advokat I og partner I et firma I Oslo, advokatfirma I Oslo og Helene Berge Holm som varamedlem.
De to første identiske med det som ble fremlagt til forrige møte. Da kan jeg se at vi mangler en vara, stemmer det, på VEAS. Da må vi få komme tilbake til den ene varen. Ja, venstre. Da tenker jeg at venstre har, at vi oppnevner en venstre representant som vare, og at navnet spilles inn senere. Kan ikke det gå an? Ja, jeg forstod det som om det var innsett et forslag med en fra Arbeiderpartiet som vara for Bernt Stilf Karlsen, men vi kan gjerne oppnevne en vara vi, men da kommer vi tilbake til det. Takk. Unnskyld, ordfører, det er ikke meningen å bidra til saksbehandling I møtet her nå, men vi så på disse tingene, og da sorterte vi det ut I råd og styre til VEAS, og da oppfattet jeg at det ikke var snakk om noen vara nå til styre, beklageligvis. Sånn at I henhold til de papirene som rådmannen skulle fremskaffe til møtet her nå, vi snakket om det. Ja, men vi trenger ikke ta dette for åpen mikrofon. Vi må komme tilbake med et navn, og da vil jeg heller anbefale, hvis det har vært noen diskusjoner her, og nå begynner det å bli noen misforståelser om hvilket parti, så synes jeg at det blir feil hvis vi skal banke et parti. Vi har et forslag. At Arbeiderpartiet har varan der. Vi skal ikke sverge på om vi har et navn, og så kommer partiet til høyre. Åja, ja. Da la vi det stå åpent da. Ja, da det ikke noe problem. Nei, men det var bra. Da ordner vi det på den måten. Jeg var redd for at her var noen partier som hadde trodd at de skulle fått et navn. Men da har vi... det nødvendig å gjenta alle disse navnene nå? Nei, da gjør vi ikke det. Det andre forslag... Det det ikke. Da anses disse representantene for enstemmig valgt. Så har vi ett punkt til, og det punkt 4. Det handler om det notatet som ligger ved sakskomplekset til I dag. Et notat fra eierutvalget som samtlige medlemmer I eierutvalget har gitt sin tilslutning til. Det notatet et viktig notat for arbeid videre fremover. Det handler blant annet om punkt 4. Det noen som motsetter seg at vi tar det til etterretning? Det det ikke. Enstemmig. Fint. Da vi ved veis ende ved denne debatten. Tusen takk til samtlige representanter I dag. Det har vært en fornøyelse å lede dette kommunestyremøtet. Mange forhåpentligvis, kanskje de aller fleste, vi sees på fredag til en hyggelig avslutning for dette semester og kommunestyrets tradisjonelle julemiddag. Møte hevet og vel hjem.